Velkommen til en ny episode her på Sinnsyn. I dag skal jeg snakke litt om mental trening 1. Hva det vil si å ha en hjerne, hva det vil si å ha et mentalt operativsystem som fortolker informasjonen om oss selv og virkeligheten på mer eller mindre sannferdige måter. Og jeg skal begynne med en slags utagering fra min side. Jeg sitter jo av og til i inntak og får henvisninger fra fastleger som søker mennesker som trenger hjelp inn til psykisk helsevern. Og jeg er litt bekymret for at vi har lagt lista for hva det vil si å være psykisk syk litt lavt. Og dessuten så er jeg jo dypt og inderlig uenig i at psykiske lidelser er en sykdom. Jeg mener jo at det i langt de fleste tilfeller er et signal om at måten vi lever på må justeres. Og i stedet da for å prøve å fjerne symptomet, så tror jeg vi må prøve å forstå symptomet.